Containerne står på rekke og rad på Husøy. I løpet av få år har terminalen blitt en av de travleste i landet. I fjor gikk imidlertid containertallet ned på Husøy. Fjoråret var akkurat på container veldig utfordrende. Det har vært en global utfordring i hele pandemien med mangel på containerer, mangel på utstyr, containerer som har stått igjen i havner. Så fjoråret endte faktisk ned med over 19% nedgang sammenlignet mot året før, og det vil si ca. 7000 færre containerer som gikk over havner her på Husøy. Så det har vært en betydelig nedgang, men mye av den lasten da har ikke forsvunnet fra havner, men den har byttet da lastebærer, som vi sier. Den har gjerne gått fra container over i bulkskip eller container over på såkalt roro, som hadde en vekst i fjoråret. Hva kan en generelt si om skipstrafikken? Skipstrafikken har vært kjempehøy gjennom hele pandemien, som har en økning i anløp, så den har på en måte styrket seg gjennom pandemien. Men det er da spesielt container som vi ser, og som da kan relateres til de globale utfordringene som vi har sett i containernæringen. Men det håper vi allerede i løpet av dette året begynner å bedre seg, og vi ser allerede så ligger januar en god del foran januar i 2021. Negative tall til tross, Gautesen er trygg på at pilene vil peke oppover allerede inneværende år. Neste sommer, da begynner vi utfyllingsarbeidet sør her mot Søre Flatasjer. Så den lille holmen som vi ser der ute, som er på størrelse med en fotballbane, den skal da vi fylle forbi med sprengmasser fra Rogfast-prosjektet. Så det er et så stort utfyllingsprosjekt at hvis vi skulle gjort det med lastebiler eller med dumper her da, så måtte vi hatt en dumper hvert sjette minutt i seks år for å fylle det ut. Men nå tas alt sjøveien, og Statens vegvesen skal da bruke ca. 2 år på å fylle ut det området. Og det starter neste sommer. Vi forventer nå i årene som kommer, etter hvert som de nye etableringene, det som skal bygges blant annet på næringsområdet her, når disse tingene åpner, så fortsetter veksten. Men nå, de eksisterende bedriftene på området, så er det flere av de nå som både har utvidet produksjonsfasilitetene sine, og vi har aktører som melder om at de vil øke både import og eksport fra havna. Så vi ser veldig positivt på tiden som kommer, og vi har god kapasitet, vi er veldig godt rigget for å håndtere dette, så dette gleder vi oss veldig til. Jeg tror det i neste år skal bli veldig bra.